Takk, president. Interpellanten tar opp et viktig og vanskelig spørsmål. Komiteen besøkte Japan og derunder også Hiroshima i september 2010, og fikk både se de historiske stedene og også snakke med og møte overlevende, som var sterke møter og som forteller noe om hvilken enorm utfordring og trussel atomvåpen faktisk representerer. Nå i dag opplever hele ikke-spredningsregimet, særlig representert ved NPT, et sterkt press. Og enkelte land representerer stadig og gjentatte utfordringer. Og det er forskjell på de land som besitter atomvåpen. Veldig mange av landene er etter hvert ustabile regimer, der atomvåpen er i hendene på stater man ikke kjenner intensjonene til. Og la meg begynne med Iran. Situasjonen er særdeles alvorlig og også veldig krevende. Iran har utviklet betydelig kapasitet til å anrike uran for våpenformål. Hensikten med atomprogrammet er ukjent, men det er veldig alvorlig med stadige avsløringer av nye skjulte anlegg og økt kapasitet. IAEA nektes adgang til landets fasiliteter, og Iran har også vilje til salg av teknologi og utstyr til andre land. Vi må også huske at Israel og andre land i regionen opplever en eksistensiell trussel, og jeg tror av og til det er vanskelig for oss å ta inn over oss hva det innebærer for Israel og også andre land. Faren for et atomvåpenkappløp i Gulfen og Midtøsten er reell, og det er en betydelig frykt blant de arabiske statene, og det er også etter min oppfatning en nedadgående spiral. Dette må også ses i kombinasjon med missilteknologi. Iran har ballistiske missiler med rekkevidde til å nå NATO-land i Sørøst-Europa, og i tillegg til et program som kan gi kapasitet til fremstilling av interkontinentale ballistiske missiler som kan nå hele Europa. I Nord-Korea opplever vi en ekstremt uforutsigbar situasjon, et helt lukket land, der både den formelle innsettelsen av Kim Jong-un for noen dager siden og med tilhørende mislykket oppskyting av raketter faktisk kan føre til at man får et ytterligere kappløp der behovet for å vise at man kan bli sterkere med den risikoen det medfører. Det er gjentatte provokasjoner, det er ikke noe innsyn eller kontroll fra internasjonale aktører, og det er også tilgang til avansert missilteknologi. Pakistan er et land med vedvarende bekymring for hvem som har kommando og kontroll knyttet til kjernevåpen. Et land i dyp ustabilitet med betydelig maktkamp, og militæret har en helt sentral rolle. På vårt eget kontinent er utfordringen særlig kortrekkende og taktiske russiske våpen, som ikke er en del av Start 2-avtalen. Gamle våpen utgjør etter hvert en betydelig risiko, ikke minst miljømessig, også av den grunn. Norge har vært veldig aktive overfor Russland, gjennom konstruktivt samarbeid i nord om dekommisjonering og avfall av fartøyer. Viktig å opprettholde denne aktive holdningen. Det er bred enighet om at Norge skal spille en aktiv rolle i arbeidet for å redusere antall kjernevåpen og deres viktighet. Det er også bred enighet om en visjon om en kjernevåpenfri verden. En visjon som flere av verdens kjernevåpenstater, blant dem Norges nærmeste allierte, har sluttet seg til. Samtidig, det er behov for realisme når man diskuterer kjernevåpen. Norge og resten av Vesten har siden 1949 levd med og vært en del av en forsvars- og sikkerhetspolitisk avskrekkingsdoktrine som i sin ytterste konsekvens var forankret i bruk av kjernevåpen. NATOs strategiske konsept fra 2010 forplikter alliansen til målsettingen om å legge til rette for en verden uten atomvåpen, men samtidig alliansen definerer fortsatt en såkalt egnet fordeling av konvensjonelle kapasiteter og kjernevåpenkapasiteter som et kjerneelement i sin avskrekkingsdoktrine. Dette vil ifølge det nye strategiske konseptet forbli situasjonen så lenge atomvåpen fortsatt eksisterer. Norge hverken kan eller bør søke å definere vekk sin rolle og sitt ansvar i denne sammenheng. Vi er altså fortsatt på innsida av en sikkerhetsgaranti som i ekstremtilfeller kan medføre bruk av kjernevåpen. Det må vi være bevisst. Og forsøk på å underspille eller dobbeltkommunisere rundt dette, det er uheldig. Norge har sin innflytelse gjennom multilaterale fora, ikke alenegang. Vi skal være en konstruktiv og realistisk samarbeidspartner og pådriver der det er mulig. Vi skal benytte etablerende og fungerende organer, og NATO her er særlig viktig. Dette er et arbeid som krever et langsiktig perspektiv.